Synes du virkelig har gått nedover med programmet det siste? Det at Nils kommer på avisforsiden imponerer ikke lenger. Og det at folk stopper Nils på gata imponerer heller ikke så mye. Unnskyld, heter du Mona Grut? Jo. Herregud, hva skal vi gjøre da? Alt vi lager er bare rip-offs av gamle ting. Det er din feil, din inkompetente, impotente, interkontinentale, superjuviale satan i dvale. Har du billett? Så ikke jeg!